Velkommen til PwC-podcast Misjon Vestlandet. I dag sender vi fra Vestlandskonferansen 2019. En konferanse som har klart å fylle hele Storsal I Grieghallen med folk fra næringsliv, akademia, gründere og ikke minst fra politikk og offentlig sektor. En konferanse som vil løfte det fantastiske potensialet denne regionen har I en globalisert verden, der tempoet går fortere og fortere. Og årets konferanse det faktisk den 20. I rekken. Mitt navn det Torbjørn Torsvik, og med meg I studio har jeg Anne Jakobsen, som leder for NCE Media, og Ove Hagesæter, GCE Ocean Technology. Velkommen begge to. Tusen takk. Dere har vært på scenen I dag, begge to, og snakket om disse strålende samhandlingsprosjektene dere en del av. Og jeg lurer på om vi skal begynne med deg, Ove, som på en måte har dette GCE-ansvaret. Og begge to har vært på en rundreise, eller en reise, antageligvis ikke bare for å lære der ute, men også ta med hva vi har her hjemme ut. Ove, hva det egentlig dere har gjort? Ja, I det som jeg har snakket om her inne, så har det jo vært sammen med BI og ja, og da BTO eller VIT som de heter nå, og etablere et program som skal ivareta mer, hva skal jeg si, de av våre gründere da, som har bevist seg I litt større grad og som har et potensiale for internasjonalisering og bli gjerne 100 ganger den størrelsen som de har I dag. Altså gå fra en sånn 2-3-4 kunders bedrift og 20-30 millioner kroners omsetning til en halv milliard og bli en eksportbedrift. Ja, for alle deres medlemmer har jo vært gjennom en nesten stor transformasjon, altså fra GC Subsea-fokuset dere hadde for en del år siden, så har dere både endret navn, endret fokus, og kanskje stor del av medlemsmassen deres. Fortell litt om den reisen. Ja, det jo riktig det, og altså reisen gjort på forretningsmessig grunnlag da, for det klart når oljeprisen stupte I 2014, så var det rett og slett for lite mat I fatet til alle disse bedriftene, og de trengte nye markeder. Samtidig så var det jo en veldig vanskelig situasjon, for økonomien var så der, de hadde oppsigelser, og det var nedskalering som var et gjennomgående tema. Så det var jo fryktelig viktig på en måte å tilby de, eller dra de med I programmer som introduserte de til nye potensielle markeder. Og dette handler jo om topplinje og bunnlinje, sikre kontantstrømmer, ha vekstmarkeder å vokse inn I, og det handler om fremtiden. Så det har jo vært litt reisen, men den drevet veldig mye av de konjunktursvingningene og det som da har skjedd med olje- og gassbransjen. Anne Jakobsen, din bransje var jo kanskje den første som virkelig ble rørt av den teknologiske endringen. Og har klart på en unik måte I den fasen å ikke bare klare seg, men også vokse I vår region. Og kanskje med den tvingedannelsen og fokus på samhandling som et veldig viktig grep I det. Fortell litt om det, og fortell om din reise til New York. Ja, medieklyngen har jo vokst kolossalt de siste årene. Den sprang ut fra TV2, som vi hørte fra scenen I dag, og har styrket seg som et miljø som leverer medieteknologi nå til absolutt hele verden. Nå det sånn at du kan ikke stå på TV noen sted I verden uten å se løsninger som kommer fra medieklyngen og mediesitt I Bergen. Så det har vært en fantastisk reise, skubbet frem av nødvendighet. Utfordringer som måtte løses, en bransje som stod midt oppe I disrupsjon, og en bransje som plutselig ble global. Der vi ikke lenger har den luksusen at vi kan sitte, og dette vil også gjelde for andre bransjer, som sikkert Ove også kjenner seg igjen I, der man ikke lenger kan sitte på bakrommet sitt og polere løsningene sine, og så sende de ut I et marked når de klarer. Det ikke sånn det fungerer lenger. Det går raskt, vi har en høy innovasjonstakt, og vi må utvikle sammen med kundene våre. Ja, det hadde jeg inntrykk av at dere snakket om begge to. Sånn. For ene, dere jo egentlig langt fra hverandre, mediebransjen og oceanbransjen, eller tidligere da egentlig olje- og gassbransjen. Men når dere på scenen og snakker om disse tingene, problemløsning, for fattig de samme menneskene og så videre, så det utrolig mange likhetstrekk. Ove? Ja, riktig det. Ingen har vel unngått å få med seg alt som skjer rundt digitalisering.
som jo grensesprengende, og på tvers av alle bransjer, så velger vi i utgangspunktet forskjellig, men vi har store overlapp med hensyn til teknologianvendelse her, selvfølgelig. Mye av de teknologiene som bedriftene til i medieklyngen Tande da, har, jo høyre relevant for olje og gass, eller ikke bare olje og gass, men all ocean teknologi, om det er havbruk eller om fornybar energi, eller om det er olje og gass. Klarer vi å få til den samhandlingen, de mulighetene som ligger mellom de ulike bransjene her, så er vi god nok der? Vi kan selvfølgelig alltid bli bedre på det, og det jo en målsetning. Vi, for eksempel, vi utvikler nå løsninger innenfor visualisering, kunstig intelligens, innenfor dette med store datamengder, dette skal kommuniseres og skal gi mening til folk, for at det skal være gode verktøy. Og dette trenger alle bransjer. Det som er veldig flott på Vestlandet, er at klyngene, Ovesen, min klynge, de andre klyngene, de tuftes på samarbeid og samhandling, på deling, på kompetanseoverføring og kompetansedeling. Så jeg tenker at det er en styrke i klyngebyen Bergen og i regionen, at man har klynger som ikke bare utvikler det beinet de står for, den næringen de står for, men som utvikler disse crossover måtene både å jobbe på og løse problemer på. Så vi har klyngelederne mellom et tett og nært og godt samarbeid. Ja, for du snakket noe om det gjelder en sikkert klyngelederne, ja, men om at når bergenserne bare har stått kranglet seg ferdig, så er vi verdensmester til å samhandle. Ja, jeg jobbet, som jeg nevnte, jeg jobbet 10-12 år i Oslo før jeg kom til medieklyngen i 2015. Og da kom jeg egentlig tilbake til en by som jeg ikke kjente. Jeg jobbet mye med de samme tingene i Oslo, men ofte så er det litt mer omstendelig. Det er viktigere å ha rett enn å få rett, det er mye prestige i enkelte prosjekter. Og ting kan ofte ta litt tid. Og når jeg kom til Bergen da, så ble jeg liksom slått av denne vanvittige diskusjonsmengden her. Og jeg tenkte at det her får jo aldri verden gjort noen verdens ting, for det er så mye støy og diskusjon om alt. Men når den diskusjonen har lagt seg litt grann, så er denne viljen til å samarbeide, den er alltid større enn de eventuelle ulempene som, altså man er pragmatiske, man innser at vi er for små hver for oss, så vi løfter i fellesskap. Men betyr det, har det vært en liten holdningsendring der, at nå, før var det litt som vi skuet på hverandre på ulike måter, mens vi har nå innsett at hvis ikke vi har evne til å samhandle, så klarer ikke vi den globale konkurransen? Ja, det tror jeg faktisk på, fordi at jeg tror at gjennom klyngene og etter hvert som de har vært etablert og de har satt seg, så har man jo tatt mye bort av denne frykten for naboene da. Og fått til samhandlingsprosjekter mellom aktører som i utgangspunktet er konkurrenter. Så her har det nok skjedd en ganske stor utvikling de siste kanskje 10 årene. Det har nok. Og det er en veldig, tror jeg, ganske vesentlig dette. En av de som var på skjermen i dag, det var Torgeir Reve, og han snakket om noe som jeg bedt meg merke i. Vi har mange år snakket om trippel helix, men vi har glemt de to andre helt avgjørende faktorene, altså gründeren, entreprenøren og venturekapital. Er dere enige i det, at det er liksom når de fem elementene er sammen, det er virkelig da vi får til noe? Ja, altså, hvis det er mulig å være mer enn 100% enig, så er jeg over det. Altså, dette er jo veldig, veldig riktig, for det er jo som Torgeir Reve sier, at man hadde liksom den trippel helhetsmodellen, og så samarbeidet med sånn litt grann, men i utgangspunktet, i hvert fall i den norske modellen, så lever akademia og næringsliv i to vidt forskjellige verdener. Sånn at man trenger på en måte å gjøre noe ganske fundamentalt for å få et mye, mye nærmere samarbeid mellom disse. Og gjennom denne modellen så adresserer man jo en del av kanskje det viktigste. Sant? Altså, i utgangspunktet så har jo innovasjon lite verdi, med mindre man får anvendt det og tatt i bruk. Så er det på en måte noe som ligger i en skuff. Og anvendelsen og teknologien, det er litt sånn som man også la merke til, man brukte som begreper også i Bosnia, at det er payback. Så, men, dette er på en måte MIT sin payback til samfunnet for å ha statlig støtte, altså skattepenger, som finansierer de selv. Og litt denne payback-holdningen tenker jeg også at man må få til her da. Jeg har lyst, vi har jo også i dag vært fokus på Vestlandsmeldingen.
Nå vet jeg ikke om dere har fått tid til å lese hele Vestlandsmeldingen, men vi har i hvert fall vært inne og lyttet på de som har diskutert den i dag. Og Jonas Gahr Støre sa noe om at den meldingen er det er veldig mye godt stoff i, og det er mye klokt, og den kommer helt sikkert til å sette dagsorden fremover. I forhold til den debatten vi hadde i dag, var det noe dere savnet? Altså det var mye snakk om dette med kunnskap og kunnskapsflukt. Men for andre ting er dere tenkt som er helt avgjørende for å få til på Vestlandet for at vi skal på en måte få, få komme i den retningen vi ønsker. Anna, vil du begynne? Ja. Ja, jeg har skummet gjennom meldingen og synes at den er veldig godt dokument. Det som vi må ta tak i her, det er at det er et hull i kapitaltilgangen. Dette med startup-kapital, det må vi jobbe med her på Vestlandet. Og vi må jobbe med den utdanningsbiten. Men så tenker jeg også det at det foregår mye bra arbeid på langs regionen, også mot Stavanger. Og nordover, selv om vi har denne her regionforståelsen og denne regionskilde mellom Stavanger og Bergen som har vært diskutert med utgang, så foregår det mye godt samarbeid likevel på lands og på hele kysten, som vi skal ta med oss. Så, ja. Men i forhold til maktutfordringen, det var en av de som var på scenen i dag som sa at det er en utfordring. En av de ting som trekker mye kompetanse østover, det er at alle hovedkontor ligger i Oslo. Hva tenker du om det, Ove? Ja, det er reelt. Det tror jeg nok er reelt. Altså, man vil jo gjerne være nær der beslutningen det tas, så det er nok absolutt reelt. Når det gjelder denne perspektivmeldingen, så jeg har ikke lest den i detalj, men jeg har skummet gjennom en del, og jeg synes han er til tider litt for snill. Han bærer litt for mye preg av, som ble sagt på scenen i dag, at alle skal være med og alle skal få, og selvfølgelig skal man i utgangspunktet det, men det er de som vil være med som skal få. Altså dette er litt sånn coalition of the willing og det savner jeg litt. Og han begynte jo kjerpesett med å sitere Holsen at hvis man smører denne leverposteien for tynt utover så smaker det bare knepere av alt sammen. Og det er nok noe man har en tendens til å gjøre i Norge enda. Jeg tror at rammebetingelser for vårt land fremover når de formidable oljeinntektene begynner å svare til ja, at vi må spisse satsingen vår mye mer. Altså, vi må satse der vi har muligheter for å bli best, og der man har komparative fordeler. Og det var jo også han, Mr. Scott Stern da, som du hørte på video fra MIT, noe han understreker. Sånn. Så den er litt snill. Man kan på en måte ikke gjøre alt. Vi er tross alt 5 millioner mennesker, et lite land i den store verden. Så dette må adresseres hardere, og det er jo kanskje, med dette så vil jeg jo kanskje sende den hilsen spesielt til politikere og departementer og dette virkemiddelapparatet som nå er under evalueringen. Vi må tørre å si at vi må flytte makten ut i resten av landet, alt kan ikke foregå i Oslo, egentlig det du sier. Det sier jeg også, definitivt. Altså jeg har eksempler, du kan ta forskningsrådet, jeg vet ikke hvor mange de er ansatt, men de er én i Bergen. En veldig flink, hyggelig dame, men hun trenger jo kolleger. Og jeg ser ikke grunnen til at resten av de skal sitte stort sett i Oslo. Er det et godt eksempel? Jeg tror vi skal avrunde opp. Vi skal snart inn i salen. Men tusen takk begge to, Anne Jakobsen og Ove Hagesæter, for at dere har kommet i studio. Så vil jeg helt til slutt også si tusen takk til Sparebanken Vest og alle de andre som står bak Vestlandskonferansen. Altså begge næringsråd, næringsforeningen i Stavanger-regionen. Vestlandsrådet, Bergens Tidende, Stavanger, Aftenblad, Firda, Sunnmørsposten. Og som sagt, Sparebanken Vest, uten de så hadde vi ikke fått denne konferansen. Tusen takk til alle dere, og takk for at dere kom i studio.